Shinky okay, business, back in business. Episode 2 av Lost. Et electrical panel. Finner vi høre det i bakken snart? Hør på musikken da, jeg blir redd der. Son, this is no time to talk. Jeg dytter sand på. Jeg driver å lage sandslott, ok? Det er viktig. Ok. Får du en bøtte? Devin døtte, får jeg en bøtte? Jeg må finne et electrical panel. Ja, du skal ikke den veien og den. Sitter fast. Du skal ikke der. Men hvor er... Det var, de snakket om at det var noe alt med skogen. Mm. Var det ikke det? Wow! Og han har ropet etter Walt, sikkert. Walt! Nei, han sitter med å si wow, liksom. Ok, greit. Hvor er det vi har akkurat vært? Jeg prøvde. Det er ingen som vet. Dette har vært så artig å ha skjedd på film. Hvis du hører musikken her, liksom, så ser du på en fyr springer. Hvor faen skal han? Så springer frem og tilbake, sånn. Elektrikon. Helt. Det må jo være i flyet, da. Ja. Det er jo der du... Der, ja. Her er det. Activate, ok. Åh, puzzles! Yes! Yay! Ja! Jeg er så gira på den puzzlen her, da. Det her blir... Hørte det sånn ut, det. Åh. Det her minner meg akkurat sånn som dere spiller... Faen, hva er det? Så. Ja. Det var Ubisoft som stod bak her der, for øvrig. Hva skal du putte inn der, da? Nei, hva skal du putte inn der, mon tro? Jeg tror du kan rotere dem. Ja, da vet jeg hvertfall hva du skal putte der, hvis du kan rotere dem. Ja, det kan du si, du. Nå må jeg finne ut hvordan det her funker. Kan du rotate, ja? Nei, og den trykk X. Ja. Trykk firkant. To. Der, ja. En gang. Sånn. Ja, ok. Du roterer mot klokka, det er greit, ja. I guess. Bare ta den, bare prøv. Og så roter, roter, roter. Der, der, der. Helvete! Der. Der! Sånn! Skal du gjøre noe på dem på midten nå, eller? Eller skal du kun gjøre det på dem her? Ja, ta. Sånn, sånn. Sånn. Samme, sånn, greit. Og så der. Den lyden, da. Ja. Og der. Sånn. Du som kan volt og sånn, Rasmus. Help. Åja, du har skjø opp i venstre hjørne. Ja. Det tilfører hvor mye spenningsfall det er. Ok. Det er faktisk en... Så du skal på 35... Den trenger 60? Jeg henger faktisk ikke helt. Minus 5? Skal vi se om du er nødt til å ha 4? Altså, skal den som står på 60 bortpå der, skal den ha 35? Siden det står 35 over den. Med kritt, eller hva faen skal jeg si? Ja. Ja. Så den er for høy. Så den her trenger egentlig å ha en sånn en? Prøv. Ok. Ja, ok. Lekkert. Hva var det? Jeg blir glede sånn. Just go and wrap my business. Posta her. Dette blir det lite dramatisk når det ikke er standa. Sykt, faktisk. Da har jeg hørt én fyr ha stemmen, ikke sant? Mm. Walt, ja. Wow. Nei, han der... Og så har han fyren som drev oss og hjelper han... Å, du må gjøre sånn her greier! Og så bare sånn, hva skal jeg gjøre for noe? Og så... Oh. Jeg heter Jack. Jeg ønsker jeg kunne introduce meg selv, men... Jeg kan ikke huske min navn. Eller min past. Det er alt gone. Og det er for at det er han vi skal sympatisere med, eller liksom sette seg inn i. Mm. Ja, han var ikke med på... Serien. Prøvdelsen er hukommelse å skape. Ja. Så rart. Freid not. Det står Freid. Freid. Freid not. Alright. Det er sykt Freid nå. Ja, sykt Freid også, liksom. Så vi sitter her og kjøper et bål i stedet. Ja, hvorfor ikke? Skal vi ha noe sånn lommelykter? Kokosnøtt. Ja, det var den der, ja. Getting rich, bitch. Det er sånn, trykk på select, Odin, please. Sånn. Takk. Find anything of mine. Jeg vet ikke hvorfor den irriterer meg, sykt, men den står og blinker opp i hjørnet, så klarer jeg ikke å fokusere på noe annet. I hvert fall ikke nå når det var mørkt. Og så ligger det liksom trash i en sånn fin, liten sånn... Du kan ikke gå forbi her. Ja, sånn type. Du kan ikke gå på strandstolene, ikke sant? Dette er din side av Sonja. Andre siden er Lost Monsters. Ja, det er min.
Odin, spoiler! Petrid til Lost Monster. Jeg husker tidligere, når dere snakket om Lost, så snakket dere om Lost Monster, så satt jeg her og bare sånn, jeg visste faktisk ikke at det var et Lost Monster, men... Jeg tror jeg ikke, ikke jeg tar for andre livet. Nei, altså, det er min feil at jeg ikke har skjedd serien, liksom. Så. Monster-greierne, det er så dårlig gjennomført, i form av at de etablerer det, og så glemmer de det, og så går det fire sesonger, og så dukker det opp igjen. Gå tilbake. Gå tilbake til den flammen der. Må jeg hente pisken? Er det... Hva er det? Sjokolade. Er det... Skje i den flammen der. Synes du så ut som det stod et helikopter der? Ja, som min helikopter, eller? Ja, jeg synes det. Du... Du også har det? Ja! Wow! Det ser ut som min helikopter. Hva er det da? Er det bare en potte? Det er bare en del, liksom. Min helikopter. Oh god, please. Det er sånn, det ser ut som et minikopter. Vinkel der, så ser ut som det er sånn. Everybody get on board the mini helikopter! Everybody get on board the mini helikopter! Så ser ut som en stor fyr som fjernstiller helikopter med brrrr. Det er en av de få tingene som overlevd krasjer, liksom. Jeg hater den stoppen. Bank! Ja, det er det som skjer. Jeg spiller bra, eller? Nei. It is terrible. It is terrible. Can I please... Ja, ok, nice. Alright. Activate. Oh ja, please. Nei, men den skal vi bare la være. Hva hvis du bytter tilbake, nå kommer musikken tilbake, så blir no! Hvis jeg begynner å fucke, mener jeg. Så blir det dagen, for at på en måte... Ja, du bare spoler tilbake i tida, liksom. Er det her et sånt spill vi bør finne en guide på, for øvrig? Eller så kan vi jo åpne opp og se hva som egentlig er questet vårt, da. Det å finne noe Select. Om vi finner en ting som er vårt. Finding anything, Jack suggests, bra bra bra. Ja da, bare gå rundt og sos da. Må jo nesten bare gjøre det da. Ja. It is the best kind of game. Jeg ser ikke skiten. It's the most beautiful game in the world. Skal vi se? Men hvordan kan vi vite at den tingen vi finner våres når vi ikke husker noe som helst? Nei... Er det bare plutselig... Spillet bestemmer det. Se om vi husker noe, så plutselig det. Bare sånn, den gullklokka jeg så i sted. Keep moving, skal vi, ok. Ok. Cool. Kjører du flyet som brenner som kanskje eksploderer snart? Gå dit og let din jævel! Her skjer jo absolutt ingenting, altså. Da betyr det at du sier OI! Da betyr det at du ikke skal dit, Odin. Oi. Kokosnøtter, ass! Hvor mange kokosnøtter klarer du å bære med deg uten å sekke eller sånt? De blir det sikkert nyttig senere. Nei, altså, hvor mange... Altså, hvor har han dem, men? In his... Han har jo ikke noe fake tits engang, så han har jo ikke noe plass å ha kokosnøtteren. Did you know? Vi snakker koreansk, da, men... Drit... Okurichimas. Speaking Korean? Ok. Bare take Korean, da, men... Okurichimas. Speaking Korean. Useless, ass. Arigato. Kawaii. Jeg liker at det bare sånn... At jeg bare, do you know me? Have you found anything that is mine? Do you speak English? English! Do you speak it? English! Jeg får huske, det var også noe i serien at de var litt sånn... Det var hun som snakket koreansk, og så var det litt sånn... De drev liksom fortsatt litt, bare prøvde å... Snakke med henne, og... Jo, men det... Det virket som at de bare ikke... Gave a fuck, liksom. Du lar seg da, engelsk til slutt, tror jeg. Ja, litt rønn sånn. Åh, en ulv! Eller en isbjørn. Spoiler alert. Åh, det var så bare at det faktisk var en isbjørn. Sånn. La oss tilbake og chille han. Åh. Wow. Look, someone is being attacked. For en intro, ass. Dette lover så dårlig. Everybody gets a new life on this island. Shannon. Hvem er Shannon?
Åh, oh, herregud. Det er datteren til han i Taken. Det er hun som blir Taken. Spoiler alert. Samme skuespilleren, altså. Ja, jeg skjønte. Men det hjelper egentlig ikke. Hun som har en sånn bitchface som... hun er så sint i Lost hele tiden, vet du. Hun er så sint. Du kan peke på når jeg dukker opp. Det tror jeg er eneste som hjelper. Der, nå er det stemmen. Det var... det må være en bug. Tror du også. Det må være en bug når i flashbacket så er det stemmen. Og... men hvordan fikser vi det da? Slår av og på å spille, liksom? Kanskje jeg ordnet seg nå? Det har vært en sånn cutscene før, men... ja, sant. Hvor de snakket sant. I cutscene, og så er det borte igjen, liksom. Så... vi får se. Det er faen meg noe rart med det. Å, herregud! Det var noe ganske usexy, mener. Det er Lost Monster. Nei, ja, det var bare tre dudes som hadde gitt. Det er bare tre dudes. Tre dudes og en dame som hadde gay sex. Hva skjer? Som hadde gay sex. Det så ut noe annet dude. Åh, det er Mary. Nei, det er ikke stemma noe, eller? Søren, jeg savner her. Jeg var så... monster! Oh. My name is Mary from Lord of the Rings. Nei, I'm in Lost. Enda mer Lost. Previously, sier jeg bare. For 5 sekunder siden. Previously on Lost. Og så skjer det samme som vi nettopp så. Previously on the recap. On the previously of... previously on the recap, on the previously lost previously. Previsceptions. Filmkamera. Noen prøver å drepe meg og har nevnt et foto. Han angriper meg. Jeg er død. Så hadde kameraet vært logget her, da var det kjempebra. Ja, det var super digg. Nå har du en sekk. Så nå er det logisk at du kan plukke opp et par kokosnøtter. Hey, strange. You don't look in the world the way. You might want to go back. Don't mind me, who's going back. Do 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 do. Så zoomer jeg meg inn nå, liksom. Watch yourself, blah blah blah, pretty bad. Good luck, Jack. Heter du Jack? Where's the job? I didn't see you. Too busy running for my life. Didn't hear anything like that thing before. Ja, ja, så da går vi bare og går over masse høyga med skrot her. Ja. Der. Å! Oh. Der. Empty. Ah. You little trickster, you. Oh, the trickster. Lost him. Oh, you little... the trickster is back. Oh. Nei. No. Nei. You cannot pass. Nei. You cannot pass. You shall not pass. Dunk. Der stopper vi. Dunk. I am the wielder of the secret flames of Arno. Jeg tror jeg fant en slagsløsning på det. You shall not pass, hæ? Ja. Vi tester det. Åh, en spansk kommentar. Yes. Hvordan er det med saving og sånne rærspillet her? Starter man liksom på checkpoints. Yeah, boy. Ja, men da slutter vi på et checkpoint da. Så hvis det ikke er en checkpoint... jeg har fortsatt 2 minutter igjen for episoden. Så når det ikke er checkpointen på 15 minutter... her går episoden så fort. Fortsetter vi bare til det blir checkpoint. Åh, kokonut! Men jeg må gå på do noe lel, altså. Kokonut, du kan gå på do for det da. Nei, mener jeg. Ja, altså, men med mindre du føler at du må være alle minutterne i alle episoderne hele fucking tida. Ja, ellers så føler jeg jo... du har ikke hatt noe problem med det før, da, så... du har allerede brutt den striken. Han må stemme. Men Kate hadde ikke det, liksom, så... look, I understand that camera could help with your memories, but I'm not letting you risk your life to find it. Nei, men jeg vil ikke bli drept av en andre fyr, for faen. Oi! Jesus Christ, det... ja, ja. Er det så forvirrende i Lost? Eller er spillet verdig? Ja, det er veldig mye kluss. Nei, hun er ikke her, nei, ok. Jo! Nei! Jo! Nei! Jo! Jo! Jo da! Nei! På tide å ta noen bilder igjen. Og så bare... hvordan da? Jeg har ikke noe kamera. Snakk med meg. Hello, you want to take pictures? Hvis du bare tar det, så har jeg gått i bikini hvis det er hun. Ah. Er det pøsselen? Hæ? Nei, Jesus Christ! Jo, du skal ta bildet. Du skal ta bildet i flashbacker nå. Ah. Use camera. Ta bildet av at hun er i bikini. Ok, hun er i bikini. Snu deg mot høyre. Nå! Nei, faen! Jeg tror det var timer riktig, ikke? Eller... der, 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 der! Ikke zoom inn. Zoom ut. Zoom ut! Der, kom igjen! Ja, men... zoom ut! Der, go! Something's there, but not everything. Åh... det var... du driver på serier, ikke? Men... that's part
good, but I need more. I need some boobies. Yeah, yeah, det er jo det de gjør da. Oh, Jesus. Der. No. Nei. No. Nei. Der. Der. Yes. Der, ja. Remember. Herregud, det der var... Åh, oh, hun den trykk på runding for å huske på det der. Åh, Gud. Trykk på runding for å huske på det. Er det en sånn pedo-simulator? Nei, ikke pedo. Pedo-simulator. Ikke pedo, men litt sånn rapist-simulator, liksom. Ja, den står jo her og tar... Altså, hun vil at du skal ta bildet, da. Og ja, nå... Vi hørte stemmen hennes i sted, men nå er den jævla gjerne, liksom. Mm. Så hun sier jo liksom, hey, take the picture. Kom igjen. Pedo, go. Jeg sitter og leter etter Viagra-pillene mine. Livet munner båten min, tror jeg. Det er et checkpoint her snart, da. Det kommer sikkert snart når vi er ferdige med det her. Ja, du må finne memory photos. Nei, memory items. Nerve agent stolen from Hansel Labs. Saber gabber gugger vav, prins. What? The danger is negligible as the chemicals is questionable. Breakdown within hours outside of the lab environment. Ja, skjønner du noe, Odin? Nei. Trygt. Mm, examine diary, diary. Der, ja. Kotao, Thailand. Kotao. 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 Ha, kotai toyo, kotao. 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 Very romantic. Takk, takk. Right on vacation. Not like this. Takk, takk, burrito. Det er takk om takk. Det er det noe i den døren. Er liksom tusen takk på det. Thailandsk. After all these years, I'm so close to finally catching him red-handed. I can't believe it. And it breaks my heart, but I need to keep this secret. As much as I love my man, he won't be able to resist the idea of getting involved. I can't have him ruin my chance at Savo. Okay. Okay. Yeah, but... Kunne jeg snakke med deg nå? Jeg skulle til å si en joke, men så misforstod... Nå er ikke han stemme! What the fuck? Nei, det er mye å hoppe inn og ut i stemmen hele tiden, altså. Nei, det var tydeligvis en bøgg der i greiene der, da. Så det det, ja. Du må ut i menyen og drive og tweake litt. Men det som er så knot, er at vi får ikke tatt opp på deg med driten her, vet du. Med PS3. Nei. Men det som går an er å skru på HDMI lyd, og så ta opp det. Antageligvis. Det her ser så dumt ut når det ikke er lyd. Åh, det ser ut som en stum teater. Altså, det er nesten sånn at jeg egentlig ikke vil at vi skal fikse en gang, for det er... Mm. Jeg bare ser på at det skal komme sånn svart skjerm med og sånne redd. Det her er basically det de snakker om. Sånn stumfilmaktig. Herregud! Ser for deg hvis vi ikke har hatt undertekst på det. Ja. Det har vært det best. Det var dritbra. Så måtte vi liksom bare finne på liksom, hva snakker han om nå? Er du her? Jeg tror hun synes sandalen er frang. She lied to him. She lied! OMG! Ok, så dere greier den oppe i høyre hjørne, det er sikkert checkpoint. Ok, det var checkpoint. Nå, da prøver vi å fikse lyd vi. Ja. Right. Grykk.